Når skal egentlig de borgerlige bli enige om hvem som skal styre landet? Og når skal Arbeiderpartiet slutte å krangle og komme i gang med å gjenreise partiet? Ja, dette er to viktige spørsmål som jeg ikke kan love å forklare svar på, men jeg lover å prøve. Og vi starter i statsministerboligen, der du i går tok imot alle de borgerlige partilederne, statsminister Erna Solberg. I hele valgkampen og i ukene etterpå har Venstre og KrF snakket om blå-grønn regjering. Og så har Siv Jensen sagt at det er urealistisk. Det blir ingen blå-grønn regjering uten Frp. Kom dere på noen som helst måte nærmere en avklaring på hvem av disse som faktisk må gi seg? Nei, det er ikke der at vi skal avklare hvem som skal sitte i regjering fremover så tidlig i denne prosessen. Det viktigste for alle partier er jo at det er politikken som skal føres, som det også må snakkes om. Det er jo et politisk grunnlag som må ligge for en regjering i fremtiden. Men så har jeg lyst til å si at vi har en regjering i dag. Den regjeringen har kommet til å levere et statsbudsjett, og derfor har vi heller ikke... Det er ikke sånn som normalt når det har kommet en helt nytt regjering, et flertall, og en regjering har tapt og skal skifte regjering, at du har hastverk. Vi har egentlig god tid på å skape et godt grunnlag for fremtidig styring av Norge. Men som du sier, dere skal legge frem et statsbudsjett om noen uker, og da må dere nesten få frem et flertall som skal støtte det statsbudsjettet. Ja da, og det vil vi måtte forhandle om i Stortinget, og det mener jeg at vi kommer til å klare å gjøre mellom de fire partiene som nå har snakket sammen i går, og som har vært grunnlag for regjeringen før. Man husker at vi har laget et statsbudsjett basert ikke bare på de to partiene sitter i regjeringens politikk, men også på all den felles politiske enigheten som vi i fire år har skapt mellom fire partier. Men altså, du er jo sjefen som alle egentlig ønsker seg, men før eller siden så må du jo bare si hvem av disse sidene som skal vinne fram, at noen må gi seg. Ja, men utgangspunktet må være... Når bare føler du at du må si det, gi den avklaringen? Ja, mitt utgangspunkt er at det er fire partier som bør samarbeide, og som må samarbeide hvis du... Altså, det er ikke et alternativ som ikke trenger alle fire partier. Det trenger vi. Og da er det viktig at vi snakker om politikk og snakker om innhold, at vi kommer videre ut fra det. Og så er det sånn, som sagt, vi har ikke hastverk. Dette er en annen historie enn den vi får når vi får store regjeringsskifter etter at en regjering taper. Det er faktisk første gangen den typen regjering som vi har i dag, altså en koalisjonsregjering, blir gjenvalgt. Da trenger vi ikke å lage hastverk rundt dette, for vi vet hvordan vi skal skape god politikk. Men la oss snakke om saken da. Natur og Ungdom sto og demonstrerte utenfor hos dere, og det går allerede rykter om at den konsekvensutredningen i Lofoten og Vesterålen, den må dere droppe. Ja, vi kommer jo ikke til å forhandle over radioen over sånne ting som skal inn i samtalene mellom det. Der er et flertall på Stortinget i dag som ønsker å konsekvensutrede i alle fall deler av dette området, utifra hva Arbeiderpartiet har vedtatt i sitt landsmøte. Men det er klart at når vi skal forhandle, så skal vi diskutere alle temaene, og skal vi finne balanserte punkt mellom fire partier som skal bidra til at vi flytter landet fremover på de virkelig store oppgavene, som dreier seg om å skape nye jobber, som dreier seg om å dra oss gjennom de store teknologiske skiftene vi ser rundt oss, og nå klimamålene, altså alle disse store tingene. Vi må skape litt felles politikk for fremtiden. Det er jo det fine etter et valg at vi nå kan trekke en langtidsplan for hva vi skal finne felles løsninger på. Men dette betyr at når Kristelig Folkeparti starter sitt landsstyremøte i dag, så har de ikke egentlig fått noen nye signaler fra deg? Vi har diskutert mye opsjoner og muligheter, mulige løsninger og sånt, og det betyr at vi har gitt grunnlag for de refleksjonene som de skal ha. Det er jo heller ikke slik at de har gitt et mandat til å forhandle frem noen særlige løsninger. Det er jo først det de skal gjøre i løpet av denne helgen, eller snakke sammen om hvilken strategi KrF skal ha fremover. Og da er det viktig for meg å respektere det. Jeg har bygget mitt lederskap av disse fire partiene på aldri å tvinge dem til ting, men faktisk sørge for at vi blir enige, at vi finner felles løsninger som alle kan stå bak. Og det kan ta tid. Ja, og det er ikke så farlig, for vi har en regjering. Vi har et evne til å finne gode kompromisser. Statsbudsjettet er lagt.
Men du har også en utenriksminister som sitter på oppsigelse, og denne uka er han i FN, selv om alle, som utenriksminister, selv om alle vet han er et påtroppende leder for World Economic Forum i Davos. Hvor lenge skal Norge ha en utenriksminister på oppsigelse? Ja, han er utenriksminister på full tid for Norge, og det er han i full aktivitet. Han skal holde Norges hovedinnlegg i FNs generalforsamling. Men hvorfor venter du? Er ikke det fordi der er flere ting på gang? Eller større ting på gang? Nei, det er fordi at jeg mener vi ikke skal gjøre endringer før vi har lagt frem budsjettet. Det er de statsrådene som sitter i denne regjeringen som har laget det budsjettet som legges frem. Jeg synes det er riktig at de sitter. Hjertelig takk, statsminister Erna Solberg.